Det neste vi skal gjøre, det er å tegne labyrinten. Og det gjør du ved å gå på bakgrunn og trykke på den penselen der. Så her borte er bakgrunnen. Og hvis du trykker på penselen der, så kommer det opp et lite tegneprogram her som du kan tegne ting inn i. Så her kan man da tegne den der labyrinten. Og vi skal prøve å få den til å se omtrent sånn ut som i oppgaven. Og her oppgaven ligger rett bak her, så jeg kan se labyrinten her. Det enkleste hvis du vil ha akkurat den labyrinten, det er jo rett og slett bare å lagre det der bildet. Og det kan du gjøre, men jeg skal ikke gjøre det denne gangen. I stedet så går jeg tilbake til Scratch, og så tar jeg og trykker på den rektanglet her. Da ser du at man kan enten tegne med et åpent rektangel som ikke har fyll, eller med et rektangel som har fyll. Og vi skal tegne med et rektangel som ikke har fyll. Så velger vi farge på streken her borte. Og jeg velger en sånn mørkerød farge der. Så ser du at på denne tegningen her så ser du at streken der også ble rød. Så tegner jeg først bare et stort kvadrat inni her, eller et stort rektangel inni her. Sånn. Og når jeg trykker ved siden av det rektanglet, så kan jeg ikke lenger velge rektanglet, men du ser det i vinduet her borte. Og du ser at det passer til vinduet som spillet er i. Men rektanglet skal jo ikke være helt fylt igjen. Vi går opp hit, og så ser du at det er en åpning her. Og da kan vi viske, sånn at vi får en åpning der, trykk på viskelæret, og så visk vekk en del av streken. Noe sånt. Det sjekker. Så skal vi da ha noe som ligner på et rektangel også her. Ja, da tar vi rektangelverktøyet igjen, så sjekker at det er rød tegning der, ja. Så går jeg helt ned i hjørnet her, og så trekker jeg et rektangel opp sånn cirka sånn der. Når jeg trykker her inn igjen, så ser du den der borte. Så ser du at vi kan ikke lenger velge rektangelet. Vi kan ikke endre det. Og så er det, skal det være litt av åpning her. Da er det viskelæret igjen, så kan vi viske åpning her. Det er viktig at du får viske det rett likadan, sånn. Så går vi tilbake hit, så du ser at det skal være også en strek som går rett over, omtrent midt i det siste av det rektanglet. Og en rett strek kan jo være litt vanskelig å tegne, spesielt hvis du bruker sånn styreplata som er på de bærbare maskinene. En mulighet er jo bare å trykke på den her, og så late som man skal lage et rektangel, og så gjør man ikke det, og så lager man bare en strek i stedet. Så det er en veldig enkel måte med å tegne en strek på. Den blir litt tjukk da. Så. Sjekk at den streken, du ser at den kom ikke helt i hjørnet der, så du må ha en liten til, den kan jeg ta med den. Oi. Ja, ja. Det ble ikke så aller verst. Og hvis vi sammenligner den her med rektangelig oppgave, så er den ganske lik. Så kan vi gi den her tegningen her navnet labyrint. Sånn. Og den er da en bakgrunn. Så hvis jeg går tilbake til skript her, ser at det er flere tabber som man kaller det for her. Det er sånne fliker som man kan trykke på, og så kan du velge. Hvis jeg går tilbake til skriptet her, så ser du at det er ikke noe skript for bakgrunn. Men hvis jeg trykker på bilder, så kommer det skriptet som vi har laget opp igjen.
Så jeg prøver å kjøre programmet og se hva som skjer. Ja, det ser ut til å virke helt greit. Den ville holde seg oppe og streke. Okay.